Det blir tirsdag, og det betyr kunst og kultur. Men for å finansiere det må vi først ta litt reklame. ETV er gjort mulig av Tekvern Land & Sønner AS. Velkommen til et nytt kulturmagasin. I dag er programmet så tett at vi drar rett ned på sentrumsgalleriet Koloritten. Ja, nå er vi jo i sentrumsgalleriet Koloritten, som tidligere var eid av Stavangerfotforening. Men for 5 år siden tok jeg over Selda. Og nå, siden 1. januar, har jeg fått leve Lindrup med. Og vi har da gått inn i et samarbeid, og den som nå stiller ut her, det er Sigvard Marnbog. Sigvard Marnbog er jo da stavangermann. Han har jo tidligere vært forretningsmann, og jeg tror det var 9 år siden han begynte å male, men det har jo alltid vært, hans interesse da. Og hans uttrykk, som vi ser her, det er jo mer surrealistisk, det man kaller den gang, man kaller surrealistiske bilder, som da spiller på en underbevissthet, på drømmer, på både overnaturlige og surrealistiske da, i bildene sine. Han er veldig sparsom med titler denne gangen, og det sier han selv er for at tidligere så måtte han redegjøre for bildene, følte han. Men nå får mer bildene tale for seg selv. Og det synes jeg er veldig bra. Jeg liker best å dikte med selv. Så der så var jeg helt enig med han, at når man ser den type bilder som dette her, da har jo alle forskjellige følelser. Og det er riktig at man, det gjelder jo både moderne teater, og at man får lov å dikte med videre. Og ha det inntrykket som man opplever, som man opplever bildene. For det med titler, det synes jeg er litt, det er veldig ofte at en kunstner setter på en titel etter bildet ferdig. Vi har en romantisk forestilling når det gjelder kunstner og bilder, at de har et motiv, de skal male det og det, og så male de det og det, og så tror man at de først lager titlen og så bildet. Men jeg tror, hvis det ikke er en serie, hvis det ikke er en gitt serietittel, så tror jeg nok at de tenker på titlen etterpå. For i og med at de starter på et bilde, jeg synes det er veldig sterkt å tenke at de starter med blankt lerret. Det tenker jeg alltid når jeg ser på et bilde. Herregud, hvor starter han henne? Hvor begynner han henne og i det hele tatt? Han starter med blankt lerret. Og da oppstår det problemer underveis hele tiden som må løses kunstnerisk. Og jeg tror nok, og det er jo min teori, at bildet til slutt blir kanskje noe helt annet enn utgangspunktet. Og dermed kommer også en annen titel. Så jeg legger aldri mye i tekster og titler, for det følger jo ikke bildet heller videre. Så kanskje av og til kan det lede oss på vei inn i bildet, men jeg er veldig glad for å ha mitt inntrykk av bildet og dikte med videre i det jeg ser. Spennende kunst på Galleri Koloritten. Siden vi har så dårlig tid i dag, så tar vi turen rett ut til galleriet. Jeg ble imponert.
Velkommen til Galleri Gjerra i Rogalandsavis. Jeg heter Magne Augestad, og jeg er blitt bedt om å åpne denne utstillingen. Dette galleriet er egentlig resepsjonen i avishuset, og her i dette lokalet stiller du ut 8-10 utstillere eller utstillinger om året. Galleriet er egentlig et relativt gammelt galleri her i Stavanger, selv om det kanskje ikke er blant de mest kjente sånn i avisomtale. De utstillingene som er her er både separatutstillinger og kollektivutstillinger. For det meste er det amatører som stiller ut her, men en og annen gang ser vi også arbeider her av mer kjente kunstnere. Blant annet har Reidar Berge også stilt ut her for noen år siden. Galleri Gjerra er ofte det første utstillingslokalet for mange amatører. Og flere har blitt kjente kunstnere noen år senere, som vi har hørt om i andre forbindelser. Mange av de amatørutstillingene som har vært avholdt i disse lokalene, er etter min mening blant de bedre. Fordi noen av dem viser at det også henger kunst her, selv om noen vil kalle det en noe blandet nivå. Men den første utstillingen er alltid noe spesielt for alle. Og jeg er sikker på at også Ester Rimsland i kveld føler seg som en utklippspike som har brettet seg ut på veggen og vist fram sjela si. Men det hører med til å holde sin første separatutstilling. Når hun i kveld åpner denne utstillingen, så gjør hun det fordi hun har dette som alle kunstnere må ha hele livet igjennom. Og det er glede og lyst til å male. Hun må ha en viss utdannelse om hvordan verktøyet og fargene virker. Ester Rimsland bruker på veggene her i kveld tempera, som er fargepigment og eggehvite. En meget gammel, gammel malemetode. Men det viktigste av alt er, det er lysten og evnen til å arbeide mot et mål i årevis, og ha denne trangen til å stå på en scene og si, dette er meg, slik er mine følelser, og jeg håper jeg rører ved noe inne i deg. Men Ester Rimsland har også skaffet seg noe i tillegg som mange kunstnere synes å mangle. Alle arbeidene hennes er like, i den forstand at det er hennes navnetrekk, gjenkjennelse og malemetode som preger alle arbeidene. Du kan se på ett og bli kjent med ett bilde, og du kjenner likhetstrekkene i de andre som henger rundt. Det er dette at hun er en fargeglad kolorist med sitt eget personlige uttrykk i alle arbeidene, som har gjort at jeg har påtatt meg å åpne denne utstillingen. Gratulerer med utstillingen, Ester Rimsland. Vær glad i kveld, fordi du er kommet så langt som du viser på denne utstillingen. Jeg ønsker deg lykke til videre i årene som kommer, og jeg gleder meg til å se bildene dine, og at du er på vei mot nye ting i kunsten din. Gratulerer med dagen. Jeg har jo stilt ut her før, Ester, men nå er det separat utstilling. Og det slo meg med en gang kom inn her at det var en voldsomt lys og flott utstilling. Og du bruker bare tempera nå, ikke sant? Alle bildene, ja. Og det tror jeg at det ligger på at jeg hva fremtid vil vise meg. Akkurat nå synes jeg disse bildene var slo imot. Men en gang kom inn som helt lys og flott og levende bilder. Det må jeg si. Så jeg tog med meg en fin blomst fra meg og Åse og Reidun til deg. Gratulerer så mye med den flotte utstillingen. Så du kommer nok å få høre mer etter dette, når du får se dette. Tusen takk. Takk for det. Det var Ester Rimsland som har sin første separatutstilling på Galleri Gjerra.
Og den som åpnet denne utstillingen, kunstneren Magne Augestad, han åpnet i helgen sitt eget galleri, og det vil han fortelle litt om her. Jeg har overtatt dette galleriet for kort tid siden, og dette er egentlig et gammelt galleri her i Sandnes, som jeg nå driver videre. Men derfor er det for meg da veldig spennende å åpne den første utstillingen min med Kjell Torjesen fra Oslo, som er grafiker. Og hvis dere da ser rundt på veggene, så skal vi vise litt en del grafiske bilder, og så skal jeg forsøke å forklare litt om hva grafikk er. Disse bildene er ganske typiske for Kjell Torjussens kunst, og som dere ser er han en norsk nordmann fra Norge som er opptatt av den norske naturen og de forskjellige årstidene. Han har derfor hatt stor appell til det norske publikum, og han er innkjøpt av de fleste store galleriene i Norge, og han har også hatt separatutstillinger over hele landet, samt litt i utlandet. Her viser jeg et av hans motiver som er ganske typiske for hans produksjon, og dette er da grafikk. Og når du tenker på at dette har han laget på flate stentavler, og hver farve har han da laget på en stein. Den gule farven ligger på en stein, den sorte på en annen, den blå på en tredje, og så videre. Og så har han trykket dette sammen ved å la samme papiret bli trykket på de forskjellige steinene. Og derfor ser du at her for eksempel hvordan han har lagt inn ditt grønt parti, der har han trykket papiret på to forskjellige stenplater, og du vet også at når du trykker sammen, eller blander gult og blått, så får du grønt. Og det er det her i disse partiene. Her er det ren, så her er det blåfarger, og her er det også grønt og gult. Og når du vet da at dette har noe med presisjon, og at du må gjøre det speilvendt på stenplaten for at det skal bli riktig denne veien her, alt er arbeidet motsatt, som om du ser deg selv i speilet, så er det ganske mye fagarbeid som skal til for å klare det. Dette kalles da for grafikk, og nede i hjørnet her så vil du alltid se opplaget og hvilket nummer dette trykket her har av totalopplaget. Så hvis det for eksempel nede i hjørnet står 151/200, så betyr det at du har kjøper eller eier trykk nummer 151 av et opplag på 200. Det er en trygghet for deg. Og hvis du er ute etter opplag, så se alltid på opplagstallet nede i hjørnet, for der varierer det veldig hos de forskjellige kunstnerne hvor store opplag de trykker i. Og hvis du tenker på grafikk som arbeider som kunstneren har utarbeidet på flate stentavler og trykket sammen ved at samme papiret går over mange stener, så synes jeg at kanskje du får et annet inntrykk av hva grafikk er for noe.
Jeg har fått lov å vise noen av mine egne arbeider også, og det gleder jeg meg til å vise dere. Her er det et oljemaleri som jeg malte etter at jeg hadde reist ut på Solastrand for å se på storstormen som stormet mot strendene. Og jeg var fascinert av vinden og bølgene. Men da jeg reiste hjem over Jæren igjen, så så jeg forsyne meg at kornåkrene på Jæren bølget nesten på samme måte som havet utenfor. Og når jeg kom hjem, så malte jeg dette bildet, som skal være en blanding av det jeg så i havet og det jeg så i kornåkeren på Jæren. Da jeg lavde dette bildet, så har jeg brukt denne redskapen her, og det er lagt på med grove penselstrøk for å få følelsen av at det er dypt i lerretet. Mens dette som ligger her oppe, det har jeg malt med forskjellige typer pensler, og da har jeg trukket malingen denne veien. Her oppe har jeg brukt penselen denne veien. Og det jeg mener å fortelle med dette er at bildets karakter er også avhengig av hvilken retning du påfører malingsstrøkene. Dette er et oljemaleri som er malt på lerret. Jeg vet ikke alltid hvor jeg får ideene til maleriene mine fra. Men her har jeg malt havfruen som svømmer rundt i vannet med sitt hoff av fisker rundt, og hun svømmer da blant dypt der nede, blant alle de vakre havplantene. Det er fargene i bakgrunnen. Jeg har også tillatt meg å legge inn litt sølv i håret hennes. Gull, mener jeg, i håret hennes. Dette er malt i en helt annen teknikk. Da jeg startet dette arbeidet her, så brukte jeg et slikt papir som dette, et spesialpapir, et tykt akvarellpapir som er syrefritt og som tåler masse farger på. Så har jeg hvetet hele papiret og begynte med å legge på fargene mens papiret var vått. Derfor får du disse overgangene som dere ser her, som jeg ikke helt kan kontrollere. Og det er en slags akvarellteknikk, selv om jeg her har brukt en annen type maling. Etterpå, når dette er tørt, så har jeg malt videre på tørt underlag og fått fram disse fiskene og dette håret og disse blomstene som ligger bortover i vannet her. Så dette er en sånn kombinasjon av det jeg kan om akvarell og det som er vanlig maleteknikk som jeg viste på det forrige bildet. Jeg er svært opptatt av farger, og for meg betyr fargene mer enn formen på det jeg gjør. Og jeg forsøker å uttrykke form og dybde med farger, og ikke med tegning. Det håper jeg dere kan se, og se forskjellen på. Denne teknikken med å blande akvarell og maleteknikk, den er det, vet jeg, ikke så svært mange som bruker. Og jeg må si at jeg har trent på det i mange år, og jeg har kastet utrolig med arbeider som jeg ikke har vært fornøyd med, for å komme fram til dette som jeg nå kan vise dere her. Jeg er alltid opptatt at maleriene mine har en litterær kvalitet. Og med det mener jeg å si at bildet skal ha en fortelling som kanskje ikke er det jeg har malt, men det er det som du kan fabulere videre om i bildet ut fra din personlig bakgrunn, din oppvekst, din utdannelse og hva du har erfart i livet.
Dette motivet som du ser her, er jeg sikker på at du kan gjenkjenne og fabulere omkring du også. Og det er kanskje en situasjon som du også ønsker deg. Nærhet, kontakt med andre mennesker, et sosialt nettverk, at det blomstrer rundt deg. Men du vet like godt som meg at noe av deg kan være i skygge selv om du blomstrer, og at noe av det er på forsiden som vi kanskje ikke kan se. Det er vel det jeg har forsøkt å male i bildet, og jeg har da brukt akkurat samme teknikk som i det forrige. Dette er også akrylmaling. Jeg har begynt med vått underlag og malt disse tingene som jeg ikke helt kan kontrollere. Her er ansiktene flytt mot hverandre, rett og slett på papiret. Og så har jeg malt blomstene etterpå på tørt underlag. Men hvis du ser nøye på disse blomstene, så ser du at på hvert eneste penselstrøk så ligger det forskjellige farver. Så jeg har lagt opp to farver, eller tre farver på penselen, for hver gang jeg har gjort slik. Og derfor ser du disse sjatteringene som jeg har fått fram. Du kan tydelig se her hvordan du får disse stripene og farvesjatteringene som kommer av at jeg har lagt opp forskjellige farver på penselet når jeg har tatt strøket. Inne i hodet på det største mennesket, de fleste assosierer det kanskje med mannen, så ligger det et lite ansikt som ligger gjemt i bakhodet hans. Og med det har jeg ment å si at du kanskje, selv om du ser fremover i livet, så har du en tanke på det som har hendt deg bakover likevel. Du kan ikke fri deg fra det som har skjedd med deg før tidligere. Jeg var på studietur i Paris og omegn for 2 måneder siden, og var som mange andre fascinert av de gamle glassmaleriene i de gamle katedralene, gotiske katedralene i og utenfor Paris. Disse bildene er jo basert på at lyset skal trenge gjennom utenfra og gjennom bildet. Og hensikten med dette er at den bibelske fortellingen skal lyset trenge gjennom, og det er den bibelske fortellingen med lyset som trenger gjennom motivet som skal skinne ned til deg i kirken. Det er en av ideene bak disse bildene. Da jeg kom hjem igjen, så var jeg veldig fascinert av dette, å male på glass og få til noe som gjorde at lyset skinte gjennom og kom bakfra. Og dette er da min måte å løse dette problemet på. Her har jeg forsøkt å male på papir, selvsagt, men samtidig så har jeg tenkt hvordan vil det være å male på glass og få til denne virkningen, at lyset liksom kommer bakfra som på en glassplate, skinner igjennom mennesket som står her, skinner igjennom håret, ansiktet, huden, og skinner igjennom portalen som er rundt, og få fram noe av denne virkningen som glassmaleriet har. Ingen vil påstå at det ligner på de gamle glassmaleriene i de gotiske katedralene, men dette er i hvert fall en måte som fascinerte meg, og som jeg synes var interessant å løse på min måte. Her har jeg brukt samme teknikk. Her er det 2 farver som jeg har latt gli sammen på vårt papir. Her er det også vårt papir på hele kroppen hennes.
Og jeg har også forsøkt å være så modig at jeg har forsøkt å la feil, kanskje som jeg har gjort, bli til skynker i kroppen. Og så har jeg tørrmalt dette etterpå, slik som jeg fortalte i de andre maleriene som jeg har malt. Og dette er da årsaken til at jeg får fram virkninger ved å bruke papir, og derfor er jeg nødt til å glasse de etterpå, selv om det er en sort maleri, men det er også en original. Det er ingen, jeg klarer ikke å lage dette om igjen. Det er laget i øyeblikket, og jeg kan aldri klare å lage det om igjen. På samme måte som hvis du går på Solastrand 20 ganger, så vil du aldri oppdage samme Solastrand. For lyset, himmelen, vinden og det som omgjør deg, det er et øyeblikk som aldri kommer tilbake. Og det er dette øyeblikket i meg selv som jeg prøver å skape et motiv ut av. Og derfor klarer jeg aldri å lage det om igjen. Så vil jeg takke for at TV og dere som ser på synes det var interessant å være på besøk. Og jeg takker for den tiden dere har brukt på meg og mitt. Og synes det er veldig interessant og spennende å fortelle noe om kunst. Og gi kunsten en bakgrunn. For det tror jeg mange mennesker i dag er veldig opptatt av. Dette at du skal heve deg fra, kan heve deg fra hverdagen og se noe annet enn i hverdagen enn det som heter teknikk, kroner og øre, data, kilometer og alt som kan måles i vår moderne teknologiske tid. Takk for at dere har vært her. Det var alt for i dag. For kabelabonnenter kan dere se mer kunst om en time klokka 23.30. Da skal vi besøke Galleri Amare og se den nye utstillingen der. Ellers, de som ikke har kabel, de må vente til i morgen klokka 22. Da skal vi presentere musikksystemet DMX. Ha det bra så lenge.